Ja, Frode, det ender med 3-0-tap til slutt for Stabæk. Vart kampen sånn som du har ventet den der? Ja, kampen vart sånn som vi... Altså, man går jo til kamp med en plan. Og vi er jo såpass ydmyk i Byåsen nå at vi hadde ikke noe tro på at vi kom til å spille ut Stabæk i dag. Så vi fikk det sånn delvis inn på det sporet vi ville da. Men det er klart at man må jo ha et mål for å gå videre i cupen. Altså, det holder nå i 70 minutter, og så, ja, så vinner jo Stabæk veldig fortjent til slutt. Vi må rane litt hvis vi skal greie å slå Stabæk ut av cupen. Inngangen til kampen for deres del, var det å ligge defensivt trygt og satte på kontinga? Ja, ja. Det var lavt press. Og høy aggressivitet. Ofte hvis man legger presset lavt, så går det utover aggressiviteten også. Så vi gikk inn til kampen med at vi skulle stå lavt med en femmer på midten og fire bak der, og ha små avstander, stor aggressivitet. Lykkes godt med. Synes vi greier å frustrere Stabæk ganske bra. Og så holdt ikke det helt inn da. Så det var vel en ordentlig god målsjanse i løpet av kampen, og to-tre halvsjanser. Men ja, jeg synes ikke han responderer godt. Jeg synes det er mange spillere som gjør en kjempeinnsats i dag, og jeg er veldig fornøyd med det etter. Jeg har tapt to kamper bra i første divisjon nå. Tross alt svarer jeg litt sånn prestasjonsmessig i dag da. Dere har gjort det veldig bra i første divisjon, frem til de to siste kampene. Hva som har skjedd i de to siste seriekampene? Det er litt sånn, det svinger litt da. Altså, det er greit, vi har et høyt toppnivå. Et offensivt fotballag, og når det begynner å skli, så er vi gode. Men jeg synes at vi er litt sånn hypet opp rundt omkring, altså, fordi at vi har våre mørke sider vi også. Og det er klart at fotballaget er ikke noe særlig mye bedre enn bunnivået sitt da. Og mot Åsane var litt sånn hipp som opp hvordan retningen jeg skulle ta, men når vi er bedre enn vi er, så fortjener vi å ta. Mot Grey, så vinner Grey helt fortjent. Og det er vi misfornøyde med, og da må vi bare fortsette å jobbe. Vi kan ikke skylle på skader og sykdommer. Så det, vi har dem vi har, og så noen ganger presterer vi veldig bra, og så når vi presterer veldig dårlig, så må vi bare ta det om og være ærlig på det. Og så får vi bare fortsette å utvikle fotballlaget. Dere har kanskje ikke noe mål om å rykke opp, men dere kjemper oppi der. Hvordan ser du på situasjonen til Byåsen i serien? Nei, altså, nå er vi jo i en periode hvor vi føler at vi har vært dårlige. Og vi er skuffet over hva vi har prestert. Men jeg tror det er bare 2 poeng opp til førsteplassen. Det er ikke opprykk som er målet vårt. Målet vårt er å spille bra fotball, vinne fotballkampen, og så får vi se hva konsekvensen av det blir. Men ser du i dag, vi er jo ikke noe toppserielag, vi. Men vi skal bli bedre og bedre. Det er prosjektet her. Vi skal bli bedre og bedre. Som du sier, det er bare 2 poeng opp til Lyn som leder, og så Uredd, Åsane og Øhile, 1 poeng mellom der, så 1 poeng foran dere. Ja. Så det er jo alle muligheter. Ja, ja, ja. Det er alle muligheter, og hvis vi presterer som vi vil, så vil vi jo... Ja, vi vil være med oppi der. Vi er et godt nok fotballag til å være med i toppen av første divisjon, det er vi. Får vi se. Tell opp til slutt. Men Byåsen er ikke godt nok til å være et toppserielag. Per i dag i hvert fall. Nei, ikke per i dag. Per i dag så er det ingen lag i første divisjon som er god nok til å være et toppserielag. Så det er kjempeenkelt. Men jeg regner med at det er flere enn Byåsen som prøver å bli bedre og bedre. Da. Så får vi se hva fremtiden bringer. Neste kamp for Byåsen, det er bare noen få dager til helga. Ja. Heime mot Bossekopp, det blir kanskje en helt annen kamp. Det kan jo hende at våre sentrale midtbanespillere tar en tur over midtstreken til helga. I dag hadde de forsvarsøvelse. I helga så skal vi slippe opp litt mer, og så i hvert fall lov publikum at de skal få se litt flere målsjanser fra det røde laget enn hva de gjorde i dag. Været og lyset varierer veldig i Trøndelag. Men det er kanskje sånn som Byåsen er om dagen? Ja, vi er som trøndervære om dagen. Vi er det. Det er sol i 70 minutter, så kjenner jeg i skur. Da ønsker jeg bare lykke til dette her. Tusen takk for intervjuet. Takk for det.